President, Russlands brutale krigføring i Ukraina vil endre Europa for alltid. Dersom Russland slutter sin krigføring i Ukraina, så opphører krigen. Dersom Ukraina slutter sin krigføring, så opphører Ukraina som selvstendig stat. De er nå vårt førstelinjeforsvar mot en brutal aggressor i våre nærområder. Ikke bare har det reaktualisert en debatt om NATO i Sverige og Finland. Tyskland har også endret sin utenrikspolitikk og skal oppskalere sitt forsvar kraftig. EU-landet Danmark skal gjennomføre en ny folkeavstemning om å knytte seg enda nærmere til EU gjennom å gå inn i EUs militære samarbeidsavtale som de til nå har hatt unntak for. Og Ukraina, Georgia og Moldova har søkt medlemskap. Med Russlands invasjon av et selvstendig demokratisk naboland så kan det ikke lenger være tvil om at et lands frihet, selvstendighet og selvråderett begynner og slutter med frie, selvstendige og demokratiske land i sine nærområder. Den fremste garantisten for fred, frihet og demokrati i vår del av Europa har vært og er EU. Fordi vi står sterkere sammen. Fordi samhandling binder oss sammen og gjør oss gjensidig avhengig av hverandre. Fordi forpliktende internasjonalt samarbeid faktisk har noe å si. Og da er det forstemmende, president, at vi har en regjering som skal utrede alternativer for en løsere tilknytning til EU enn det Norge har i dag. Det hjelper ikke at det står i Hurdalsplattformen at EØS-avtalen skal ligge fast for regjeringens utenrikspolitikk, når de alternativene som utredes er ment å svekke vår tilknytning til det felles europeiske samarbeidet som våre naboer nå slutter enda sterkere opp om. President, utenriksministeren holdt en god og grundig redegjørelse, men når hun med flere kaller vår nabo i nordøst for ustabil og uforutsigbar, så er jeg faktisk litt uenig i det. Putin har vært stabil og forutsigbar i sitt ønske om å destabilisere i sine nærområder, samtidig som han sakte, men sikkert, har strammet grepet om sin egen befolkning. Og hver gang Ukraina har vendt seg mot vest etter oransje revolusjonen i 2004 og erklæringen om å signere en avtale med EU i 2013, har Russland økt presset mot landet. Den største trusselen mot Putin er ikke NATOs nærvær. NATO er en forsvarsallianse, ikke en angrepsallianse, og det vet Russland godt. Den største trusselen er at det vokser fram vellykka demokratier med robuste rettsstater i Russlands nærområder. Det vil kunne føre til krav om demokratiske reformer i Russland som ikke er i Putins interesse. Å destabilisere i egne nærområder er kontraintuitiv utenrikspolitikk, men for Putins Russland er det en ganske intuitiv innenrikspolitikk. President, etter 2. verdenskrig så er det faktisk én institusjon som fremfor noen har bidratt til dette i Europa, fred, frihet og stabilitet, og det er det europeiske fellesskapet EU. Vi burde utrede fullt medlemskap, president, ikke hvordan vi skal stå mer alene i en turbulent verden. Byrådsleder Raymond Johansen i Oslo spurte i Aftenposten om det nå er tid for en ny norsk EU-debatt. Svaret på det, president, er ja.